Åh, dette var skummelt. Jeg må låse bilen min. Hei alle sammen, det er meg, Jenny. Hvorfor har jeg så mange solbriller? Akkurat nå er klokken 23.06, og jeg sitter i bilen min fordi jeg tenkte å svare på spørsmål som jeg har fått tilsendt på Instagram. Og siden klokken er så sent som den er, så vil ikke jeg sitte inne og vekke hele familien min og bråke og irritere dem. Så da skal jeg svare på spørsmål i bilen min sent på kvelden. Og det er mørkt ute. Jeg er litt redd for å snu meg, for det er bekmørkt ute utenom huset. Jeg er redd for å snu meg, og så sitter det noen der og stirrer på meg. Jeg tok med meg en brus. Så jeg tenkte egentlig å bare svare på spørsmål. Så dette er en Q&A i bilen min. Men jeg skal ikke kjøre. Jeg skal bare sitte i bilen min. Se på skoen min. Kanskje jeg skal begynne å svare på spørsmål. Hvor gammel er du? Jeg er 19. Jeg er født 30. oktober 2001. Så i oktober blir jeg 20. Når tenker du å flytte ut? Jeg vil ikke si noe tidspunkt, fordi jeg har null peiling. Men jeg har veldig lyst til å flytte ut nå. Og så dekorerer jeg et helt hus eller leilighet. Det kommer til å bli veldig gøy. Hva kommer til å skje da? Kunstgress på alle veggene, sånn som jeg har på rommet. Det kommer til å bli veldig gøy. Men for å svare på spørsmålet, så har jeg null peiling på når jeg skal flytte ut. Men jeg har veldig lyst til å flytte ut nå. Hva har du lyst til å utdanne deg som? Jeg vet ikke! Please gi meg tips! Hvorfor valgte du å ha friår? Jeg tok meg et friår for å finne ut av hva jeg vil utdanne meg som. Men har jeg funnet ut av det? Nei. Så det vil si at jeg har ikke søkt noe som helst skole til neste år. Som vil si at jeg har null peiling på hva jeg skal gjøre til neste år. Som vil si at jeg har null peiling på hva jeg skal gjøre etter sommeren. Hva skal jeg gjøre med livet mitt da? Hvor høy er du? Jeg er 1,68 cm høy. Veldig spennende. Hva er meningen med livet? Det er et ganske godt spørsmål, og jeg velger å ikke svare på det. Er du avhengig av iskaffe? Jeg bør prøve å leve uten iskaffe og energidrikk i en uke, og se hva som skjer. Jeg hørte en lyd. Jeg kommer ikke til å tørre å gå ut av bilen min etterpå. Nå begynner jeg å bli litt redd. Jeg må bare si til meg selv at ingenting jeg er redd for. Hva er favorittmaten din? Jeg er ganske kjedelig, for jeg tror kanskje ikke jeg greier å velge én matrett som er favoritten min. Men jeg er veldig glad i reinsdyrkjøtt. Hvor mange søsken har du? Jeg har to brødre. Storebroren min heter Henning, og han er 2 år eldre enn meg. Lillebroren min heter Aksel, og han er 3 år yngre enn meg. Så vil si at jeg er den eneste jenten, pluss jeg er det mellomste barnet. Hvorfor har du så rotete rom? Det tullete svaret er det at jeg har så mye ting, og så bare skjer det at det blir rotete. Det ordentlige svaret er jo bare det at jeg er veldig dårlig på å rydde det. Rommet mitt er rotete, sånn er det. Akkurat nå orker ikke jeg å fikse opp i det. Sover du med kosedyr? Hva er drømmejobben din? Drømmejobben min? Hvorfor føler jeg at det står noen utenfor bilen? Dette var ikke en god idé. Men drømmejobben min, det er enten å være astronaut, eller å jobbe i dyreparken i Kristiansand. Les alltid feil når jeg ser på etternavnet ditt. Ja. Jeg vet ikke helt hva jeg skal svare på det. Hva fikk deg til å starte med YouTube? Når jeg var liten, så elsket jeg iCarly. Og jeg ville ha mitt eget show, sånn som de på iCarly. Men jeg synes det er gøy å filme videoer, og så redigere de, og så komme på nye ideer. Så hvorfor ikke bare legge det ut på YouTube? Og jeg startet å legge videoer ut på YouTube for sånn 4 eller 5 år siden. Hvor lenge har du og Theodor vært sammen? Vi har vært sammen siden 24. august 2017. Og det vil si at vi ble sammen når vi var 15 år. Og i år blir vi 20. Men vi har vært sammen i over 3,5 år. Har du egen bil? Dette her er bilen min. Kanskje jeg kan flytte inn i bilen min? Hvor er de gule tøflene fra? Disse tøflene. Au! Jeg elsker disse tøflene. Det er Uggs. Jeg søkte bare opp Uggs slippers. Så fant jeg de. Har du vært sammen med flere enn Theodor? Ja, men det har ikke vært noe seriøst. Det har bare vært sånne forhold på barne- og ungdomsskolen som har vært i mindre enn en måned. Så jeg tenker ikke over det. Jeg begynner å bli litt redd nå. Redd for at det er noen i bilen min. Redd for at det er noen utenfor bilen min. Jeg hører masse lyder. Jeg har lyst til å gå inn nå. Jeg håper du likte denne lille videoen. Hvis du vil, så kan du følge meg på Instagram og adde meg på Snapchat. Så snakkes vi med neste video. Ha det bra! Spørs om jeg kommer meg inn i huset mitt nå. Jeg er litt redd. Rainy day, on a rainy day.